Når vi tenker kunstig intelligens i virksomheter nå, så tenker vi gjerne på enkeltoppgaver. Men for å virkelig skape verdi, så er man nødt til å trekke det opp til hele verdikjeden. Og Jarle, hvordan skal man få til det? Ja, for det første vil jeg si at det er helt rett at vi tenker ofte enkeltoppgaver. Vi tenker at vi skal bruke AI til å skrive en e-post for oss, eller gjøre et smart informasjonssøk, mens verdien da ligger i å tenke prosess og helhet. Så jeg vil si det at det er viktig å se på de prosessene som du har i virksomheten, som har potensial for å kunne endres eller forenkles eller gjøres bedre med AI. Jeg selv jobber med HR, og i HR så er jo en kjempeviktig prosess rekruttering å få inn de rette folka. En rekrutteringsprosess består av flere trinn. For det første så trenger vi å vite hvem vi skal ansette. Det henger sammen med rekrutteringsstrategi, og vi må vite hvem det er som selskapet vil trenge også litt lenger frem. Og så trenger vi å ha beskrivelser av de folkene som vi skal ansette. Altså, hvem er de, og hva skal de gjøre? Stillingsbeskrivelser. Vi trenger også å ha litt analyse på hvem vi skal rekruttere. Altså, hvor er de? Hvor kommer de fra inn i selskapet? Og til slutt så trenger vi også noe støtte til de som faktisk blir ansatt, at de får den informasjonen de trenger. Langs alle disse trinnene her så jobber vi med kunstig intelligens for å forenkle arbeidet, men også gjøre arbeidet bedre. Kan gi ett eksempel. Når det gjelder stillingsbeskrivelser, så er det sånn at det bruker jo lang tid på å skrive disse dokumentene om hvem vi skal ha inn i selskapet. Vi har et prosjekt hvor vi skal skrive 400 stykker. Det tar over 2 timer å skrive én. Så vi har laget noe som heter Jobbprofilproffen. Og Jobbprofilproffen, den skriver altså disse stillingsbeskrivelsene for oss gjennom å bruke en stor språkmodell. Så hvis jeg nå her skriver skriv en stillingsbeskrivelse for en geomatiker. Du vet hva en geomatiker gjør, eller? Nei, jeg aner ikke hva en geomatiker gjør. Men det vet jo AI. Så når jeg trykker her nå, så begynner den å skrive denne stillingsbeskrivelsen, og den laster den da automatisk ned på min PC. Det tar i 40 sekunder i snitt å skrive en sånn en. Så det er jo en ganske god tidsbesparelse, og det kan jo skje mens jeg gjør helt andre ting. Poenget her er jo det at hvis vi kan ta ned tidsbruken langs alle disse trinnene i rekrutteringsprosessen, så får vi jo mer tid til det som er aller viktigst, som er intervju av kandidaten, og som er utvelgelse av rett kandidat. Der trenger vi mennesker. Der har ikke AI kommet så langt at den klarer å være like god som oss. Så har vi også frigjort mer tid til det, slik at hele rekrutteringsprosessen blir mye bedre enn den var før, og da begynner vi å snakke transformasjon. Flott. Så her ser jeg jo, nå er denne ferdig. Hva er det jeg ser på? Nå ser du også på en ferdig stillingsbeskrivelse for en geomatiker. Vi ser her at den har beskrevet hva slags type oppgaver som den som har jobben skal gjøre. Hva slags type kompetanse som kreves for å være en geomatiker. Vi ser hva slags type lønnsspenn som gjelder for den stillingen. Og vi ser også hva slags type karriereløp man kan gå, og hva slags type nivå man er på hvis man har den stillingen. Så det her er jo det formatet som en virksomhet som virksomhet vi jobber med typisk bruker når de skal lage sånne. Så dette er jo blitt nå automatisert med denne botten. Og når man gjør da dette på tvers av alle delleddene i prosessen, så har man egentlig den storskala gevinstrealiseringen som alle håper på. Da begynner det virkelig å monne, og nå har vi bare snakket om HR. Du kan tenke det samme for finans, markedsføring, du kan tenke det for salg, du kan tenke det for kundeservice, du kan tenke det for produksjon og innkjøp. Langs en masse funksjoner, så er det snakk om å finne prosessene, bryte de ned, bruke AI i de leddene der vi kan gjøre det, hente ut den sparte tiden på å gjøre de viktigste tingene bedre, da forbedrer vi hele selskapet. Det er der potensialet er. Musikk i mine ører, jeg håper også i dine. Her er det bare å begynne å se på prosessene og maksimere gevinstrealiseringen med generativ AI.